Rollesko! Rollesko! Jeg har ikke hørt deg duer si rollesko! Nei! Fuck you! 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 Fucking bitches! Fuck you very, very much! Da har vi en idyll her, altså. Det var solnedgang! Det var latter! Det var sang! Det var sommerfri! Sjø og magi! Og det var deg! Og det var meg! Det var mine som var mine! Det var evighet! Og en sol som farer! Alt på denne jord. Og det var kjærlighet. Ja, det var kjærlighet. Han glodde. Å, nå er det noen der. Og hva er dette? Å, nei, katt. Det hadde vært nok slags, mens jeg spurte den russene åpnet seg ut i vegen. Det er sånn som skjer på film, og så møter du en dritsjekk mann som hjelper ham å flytte. Faen, så blir det ikke gitt. Nei. Nei. Ja. Ann-Mari. Over hengen av gud med søkka, så jeg føler meg ille når jeg går på det. Vet du hva? Jeg sa til pappa da. Hun er puppemodell, og han bare sa der. Du har jo jævlig små pupper til å være puppemodell. Broren min skulle spørre av på Bigfoot.